I dagens tips skal du få se hvordan du kan enkelt summere tabeller og kolonner i Word. Perfekt for pristilbud, så ikke gå glipp av denne. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Tabeller er en funksjon som mange av oss bruker i Word hver eneste dag. I dette trikset skal du få se hvor enkelt du kan summere tallene i kolonner og tabeller som du lager i Word. Dette kan være en veldig nyttig funksjon når du for eksempel lager pristilbud til kundene dine. Og det beste av alt, det er veldig enkelt å få til. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp et Word-dokument slik som dette. Nå skal du sette inn en tabell slik du pleier å gjøre. Trykk på «Sett inn» på menyen, og «Tabell» som du finner på menylinjen like under. Velg så hvor mange kolonner og rader du vil ha, og du er klar. Som du ser har jeg jukset litt og satt opp et enkelt pristilbud med produkter her i venstre kolonne, og priser i høyre kolonne. Alt du trenger å gjøre nå er å summere tallene. Marker først hvilken celle du ønsker å vise summen i, slik som dette. Gå opp til høyre på menyen og klikk deg inn på oppsett som du finner her. Nå er det bare å velge formel som du vil finne litt lengre til høyre. Som du kan se her vil formelen summere tallene over. I tallformat kan du sette kroner slik som dette, og helt til slutt kan du trykke OK, så er du klar. Nå har formelen summert alle tallene for deg. Du kan også summere tallene fra kolonnen til venstre, slik som i dette eksempelet. Velg tallformat slik som du gjorde i forrige eksempel, og OK. Enkelt og smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.